Da går det på side 210, sammenheng mellom P av Z mindre enn lille Z. 7, 5, 2. Sammenheng. Sammenheng mellom P av store Z er mindre enn lik en liten Z, og det vi kaller G av Z. Og nå vi på side 210 i kompendiet. For I annonserte I forrige time at når vi omskalerer og går I Z-verden, så slipper vi å gjøre integralet. Da kan vi bare gjøre tabelloppslag. Og det et eksempel på det her den figuren her. Sånn som vi ser. Den figuren der nå, den viser at hvis vi for eksempel skal regne ut det røde arealet, og la oss si da at vi skal regne ut arealet til venstre for, ja, hvis det der 1, så det der 2, da vil jeg si at det her 0,8 da, for eksempel. Hvis vi skal regne ut arealet til venstre, arealet til venstre, for Z, og I det eksempelet her, bare for å illustrere hva vi snakker om, så det her cirka 0,8. Bare for å sette et tall på akkurat dette. For det her lille Z, og det verdien. Og hvis vi ser på grafen her, så ser vi at det stemmer sånn noenlunde. Hvis det der 1, så det cirka 0,8. Og hvis vi skal regne ut det røde arealet, så venter vi på sett, lik røde areal. Så skal vi gi en tolkning av dette der. Og det røde arealet, det gjenspeiler forutsatt at det en sannsynlighetstetthet vi snakker om, så har det arealet en sannsynlighetstolkning. Så når vi får bli bedt om I normalfordelingssammenheng å finne sannsynligheten for ditt og finne sannsynligheten for datt, så det de egentlig spør om rent teknisk, hva arealet for sett mindre enn 0,8? Altså finn det røde arealet. Så det en sammenheng mellom areal og sannsynlighet. For hva sannsynligheten for at du finner x-verdien I en eller annen sted I verden? Hva sannsynligheten for det? Det lik arealet til når vi integrerer over hele verden. Og hva det? Det 1. Man tror det helt sikkert at vi finner at verdien til den stokastiske variabelen har en eller annen verdi. I verdensrommet, skal jeg til å si. Blant de lovlige verdiene. Men hvis vi for eksempel blir bedt om å finne noe annet, at hva sannsynligheten for at Z mindre enn 0,8? Jo, det lik det røde arealet her. Og forventer dere da en verdi som mindre enn 1 eller større enn 1? Mindre enn 1, ja. Men det som hovedpoenget her, det en sammenheng mellom areal og sannsynlighet. Og så verdien på arealet lik verdien på sannsynligheten. Så det en ekstremt viktig sammenheng, nemlig arealet til venstre for 0,8, altså det røde arealet, det lik sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har verdier som 0,8 eller mindre. Sannsynlighet for at store sett, som stokastisk variabel, eller tilfeldig variabel, har verdier mindre, ja, jeg kan bare skrive det, mindre eller lik sett, som I vårt tilfelle 0,8 da.
Med andre ord, det her, det lik P av Z mindre eller lik lille Z. Og det her en ekstremt viktig setning. Med andre ord, verdien til et areal verdien til sannsynligheten. Skal vi skrive litt i egne ord? Altså det en sammenheng mellom areal og sannsynlighet. Skal vi skrive det litt med egne ord? Altså, konklusjon. Altså. Oi, sånn. Det var voldsomt. Det en sammenheng mellom areal og sannsynlighet. Så la oss sette det her i en stor boble og peke det inn på denne. Så hvis vi nå skal se på dette her og finne arealet, vi finner sannsynligheten for at Z mindre lik lille Z slik. Altså P av Z mindre lik Z. Det et areal. Det like et areal. Og da må vi integrere fra start til stopp. Og det altså integral fra start til stopp. Og hvor det vi starter han her nå? Her starter vi egentlig langt her ute. Altså i minusuendeligheten helt borte i hjørnet der. Så vi starter koran. Hva startpunktet vårt? Minus uendelig. Og hvor ender vi opp her? Sett, ja. Med andre ord, 0,8 i dette tilfellet, da. Stemmer ikke det? Og at det 0,8. Og det integrale her, forutsatt at vi har et standardisert, sannsynlighetstetthet i Z-verden, Z-verden, med andre ord standardisert. Så dette her et integral som en som heter, jeg tror den heter Carl Fredrik Gauss. Og Carl Fredrik Gauss, han har et integral oppkalt etter seg, som kalles Gauss-integralet. Og det Gauss-integralet det samme som å ta en eksponensialfunksjon, for eksempel en normalfordeling, og integrere det fra start til stopp. Så han, Carl Fredrik Gauss, kjent i verdenshistoria på grunn av dette integralet, og har da fått en egen bokstav etter seg, i hvert fall i vårt kurs, som heter G for Gauss. Og det integralet fra start til stopp, og det kalles G av Z. Og det der tabelloppslag. Dette tabelloppslag. Og det tabelloppslaget, det ser sånn ut. Der ser jeg har hatt en liten G her for Gauss. Og vi skal snart, her står det arealtabell, hvis vi ser helt øverst her.
Skal man legge merke til en detaljen her hvis dere ja, det ses litt bedre på PC eller det ses litt bedre i kompendiet. Arealtabell. Det arealet når vi starter fra minus uendelig og integrerer opp til 0,8 eller Z da generelt. Dette her, det så teoretisk at vi tar et eksempel med en gang. Det tror jeg kan være lurt. La oss gå derfor på side 212 og ta eksempelet der. Side 212. Da må jeg viske litt. 212, og vi skal nå finne en sannsynlighet. Hva betyr det i praksis? At vi skal finne et areal. Så det å finne en sannsynlighet, et såkalt kumulativ sannsynlighet, som vi skal snart komme tilbake til, i normalfordelingssammenheng, det det samme som å finne et areal. Og det å finne et areal for oss, da skal vi slippe å integrere. Men for oss så når vi da heller bruker hva for noe? En tabell. Men før vi kommer dit nå, finner en tabell. Hva må vi gjøre for å kunne bruke tabellen? For tabellen gjelder hvis og bare hvis. Stemmer? At den standardisert, ja. Så tabellen gjelder kun i hvilken verden? X eller Z? Z, ja. Den gjelder kun i Z-verden. Så hvis vi får et problem presentert i X-verden, så må vi konvertere det over til Z-verden. Skal vi se. For her ser du, G av Z står det der. Så den tabellen her gjelder kun i Z-verden og ingenting annet. Kan dere skrive på hvis dere vil? Et eller annet sted gjelder kun i Z-verden. Kan alle gjøre det på side 211? Gjelder kun i Z-verden. Og da kan vi gå på side 212 og gjøre et eksempel. Eksempel, side 212. Anta at x normalfordelt, og vi har oppgitt tyngdepunktet, og vi har oppgitt halvbredden. Med andre ord, nå skriver ikke mer ned enn det nødvendig, og skriver sånn, x, hva skal jeg skrive nå? Normal. Og så skriver vi my lik 3. Og sigma i andre er oppgitt til å være, nei, sigma i første er oppgitt til å være 1,4. Det her standardavviket eller variansen? Standardavviket. For hva varians? Sigma i andre. Og det hva variansen i dette tilfellet? Lov å bruke kalkis. Ja, det variansen, mens halvbredden 1,4. Det vi nå skal gjøre, finn, oppgave her, finn sannsynligheten for at x mindre eller lik 4. Det denne vi skal finne. Og hvilken verden vi i her? X-verden. Ok, da må vi løse det. Med andre ord, det vi skal finne faktisk følgende areal. Ja, vi kan se det her nede faktisk. Vi skal finne arealet derifra og det grønne arealet. Og da må vi egentlig også integrere helt til minusuendeligheten. Jeg har bare ikke... Ja, det bidrar nesten ikke her, for det går jo så mye mot null. Når vi starter koren og integrerer... Riktig, og vi ender opp koren på 4.
Så da skal vi finne det grønne arealet. Det det de spør etter. Så vi skal finne sannsynligheten for at x mindre eller lik 4, og det lik. Og nå må vi standardisere. Og nå var en liten ting I hoppet over I sted, så vi må gå litt tilbake. Det å standardisere, det så vi på 208. Det å standardisere derifra og omskalere over dit, dette omskaleringen. Altså, la oss se om hva dette betyr geometrisk. Vi starter her. Starter sånn som dette. Vi starter her da. Sånn. Og så skal vi flytte denne x-verdengrafen. Den skal vi flytte hvilken retning og hvor mye. Vi skal flytte den til venstre, ja. Vi skal flytte den til venstre. Og hvor mye til venstre? 3, ja. Vi skal flytte den 3 hakk til venstre. For den jo her, og da den på tyngdepunktet lik 3. Og så må vi flytte den til venstre. Og da kommer vi dit, og da vi 0. Så vi må flytte den karen her. 3 hakk til venstre. Så da kommer vi hit. Og det betyr at vi må flytte den x-en minus my her nå. Så det her kan vi gjerne skrive på her nå. Skal vi ta og gjøre, alle går på side 208. Side 208. For det var så viktig at vi nødde å se litt på det. Omskalering. X minus my delt på sigma. Ok. Det å flytte den her 3 hakk til venstre hit nå, det denne som tar seg av. Flytter 3 hakk til venstre. Det steg 1. Så vi tar den grafen her, som I x-verden, og for å omskalere og omjustere og deformere den, så tar vi og flytter den fra 3, som her, og så flytter vi inn 3 hakk til venstre, slik at den kommer akkurat på nulleren. Og det denne leddet som tar seg av. Det var steg 1. Vi kaller det her steg 1. Hva steg 2 for å standardisere? Vi må skvise den sammen, ja. For det at den her, den litt for tjukk og brei. Den her. Og vi vil ikke ha den 1,4, vi vil ha den til 1. Så hvis vi skal skvise den sammen, da tar vi og deler på den her. Nå skriver vi på engelsk, altså squeezing. Skviser sammen grafen. Så det kan vi gjerne skrive på ligning 125, at den sigmaen der, som 1,4, da skviser vi den sammen. Så omskalering, det lik 2 steg. Steg 1, steg A, og B, eller hvis vi kaller det romertall 1 da, og romertall 2. Det å standardisere, i henhold til 1,25, altså det å komme seg fra x-verden til
x-verden til z-verden. Det gjøres I to steg. Steg 1, vi flytter den fra 3, og da skal vi flytte den hit nå. Han skal hit av den figuren. Enig? Vi vil ha han dit. Så denne figuren her, den vi vil ha hit nå. Så da må vi flytte den til venstre her, 3 steg, for den jo fra 3 som er tyngdepunktet, og da må tyngdepunktet komme dit. Og det det denne som tar seg av. Det steg 1, flytte. Flytte til origo. Midt da. Steg 2, 1, presse sammen. Men det kunne også vært utvidet hvis den har vært for slank I begynnelsen, så vi vil feite den opp litt. Formen, ja. Ja, bra. Forme bredden. Bra sagt. Forme bredden. Og da former vi bredden den ene eller den andre veien. Men det endrer jo lokaliseringspunktet. Ja. Nei, altså, ja, det gjør det. For det at lokaliseringspunktet, det kommer alltid hvor han etter det vi har standardisert. Det kommer I origo I midten. Så toppunktet etter standardisering, det vet vi alltid I null. Så toppunktet foregår, inntreffer alltid ved x-tek 0. Mens verdien på toppunktet, det blir jo litt høyere enn før, ser vi. Det helt rett. Så legg merke til det. Når vi skriser sammen I dette tilfellet her, så blir jo toppunktet litt høyere. Men det inntreffer ved origo for x-tek 0, mens verdien på toppunktet blir selvfølgelig litt høyere enn den gamle. Så grafisk så betyr det å komme fra x-verden til z-verden, som vi gjør to steg, vi må flytte den til origo, og vi må sørge for at den rett bredde. Altså to steg, vi må flytte den til origo, og vi må sørge for at den rett bredde. Det rett å si at vi flytter tyngdepunktet? Ja. Det rett å si at vi flytter tyngdepunktet, det helt rett. Vi flytter tyngdepunktet fra x lik 3 til x lik 0. Det helt rett. Bra sagt. Vi flytter tyngdepunktet til grafen fra 3 til origo 0. Og når vi gjør det, og skviser den og former bredden til 1, så ser vi I dette tilfellet at den nye høyden på toppunktet høyere enn den gamle høyden. Kan det være omvendt? Ja, for du må skvise bredden den ene eller andre veien. For du må ha, her nå, så må du ha bredde lik 1 alltid. Det det som mener med standardisering, at skvis bredden slik at den blir 1, uansett om den var slankere før, så må du feite den opp til 1, eller hvis den var tjukkere enn 1, så må du slanke den ned til 1. Slik at halvbredden 1. Riktig, slik at halvbredden 1. Veldig bra sak, slik at halvbredden 1, så derfor så den figuren her litt misvisende. Fordi at avstanden derifra og dit skulle vært 1 cirka, så det burde vært en ener her faktisk. Litt klønnete skrevet av han som har laget kompendiet. Så den halvbredden her skal være 1, ser du. For der ser vi 1. Så den skulle vært 1, så vi kan sette en ener der og en ener der I stedet for. Så fordi at halvbredden nødt å være 1. Så skriv det her, en sånn pil ned hit nå, halvbredde lik 1. Skriv det sånn her, sigma lik 1, sånn skriver du en pil, halvbredde lik 1.
Så det å standardisere betyr to steg. Og de to stegene de har en matematisk virkelighet. Og de to stegene har også en grafisk virkelighet. Og det selvfølgelig samme tingen. De konsistent. Slik at vi må gjøre forflytning og en breddetilpassing. Formebredda. For når vi gjør den prosessen, gjør den omskaleringen, så har vi bare tabelloppslag, og da er vi i mål. Ok, da går vi tilbake til oppgaven vår. Side 212. Går vi tilbake på side 212. 212. Den ser sånn ut. Og det oppgaven her, gitt en stokastisk variabel som normalfordelt, og som har tyngdepunktet i 3, og som har en halvbredde på 1,4. Kan dere gjerne skrive sånn hvis dere vil. Over der på side 212. Halvbredde. Nå skal vi gjøre det følgende ting. Dere enige at 3 mindre eller lik 7? Du enige at 3 minus 2 mindre eller lik 7 minus 2? Så vi trekker fra 2 bare på begge sider. Du enig at hvis vi for eksempel deler dette på 3, så kan vi også dele dette på 3. La oss si at vi ikke trekker fra 2, men vi trekker fra et annet tall. 0,5 for eksempel. Og så trekker vi fra 0,5 der. Hadde det der fortsatt vært riktig? Hvis vi trekker fra et eller annet tall her, for eksempel my, og så trekker vi fra my der, dette fortsatt riktig? Det rett. La oss si at vi ikke deler på 3 lenger. Jeg har ikke lyst til å dele på 3. Jeg har lyst til å dele på sigma. Det fortsatt riktig? Uansett hva sigma forutsatt en ting. Må være positivt. Men en halvbredde, den jo alltid positiv. Og bredden på en graf jo alltid positiv. Det kan være 0, og da får vi dele på 0, og det går ikke. Men det går ikke an å ha 0 halvbredde. Altså, du må ha en viss bredde. Ok. La oss gå hit. Der står det x mindre lik 4. Det det vi skal finne. Nå har vi lyst til å trekke fra på begge sider. My. Og så trekke fra my. Ulikheten fortsatt oppfylt? Ja eller nei? Ja, det samme. Ja, jeg har lyst til å gjøre litt til. Jeg har lyst til å dele på noe her. Og så har jeg lyst til å dele på sigma. For det vet jeg positivt. Og jeg vet at sigma positiv. Kan jeg da dele på sigma helt uten videre? Kan jeg da dele på sigma helt uten videre? Ja. For så lenge det positiv, da slipper jeg å tenke på det problemet at hvis den har vært negativ, hva måtte jeg ha gjort der da?
Ja, men det slipper vi her, fordi at halvbredden er alltid positiv. La oss skrive det. Halvbredde er alltid positiv. Hurra! Hva er den grønne sirkelen her for noe? Det er jo Z-verden, det. Ja, men da satte vi inn P av Z er mindre eller lik. 4, og så kan vi sette inn tallene. Hva er my? I vårt tilfelle. Nå har vi fått to forslag. Det ene var 3, og det andre var 2. Å, søren, har jeg rotet etter, ja? Ja, det har jeg, ja. Ja, ok. Det skal selvfølgelig være 3 her. Fordi at... Ja, jeg har gjort en liten feil. Så skriv rett opp det der. Den der på ligning 133. Her skal det selvfølgelig være en 3 her. Så da blir det 3. Enig? Og hva er sigma? 1,4. Og nå har jeg veldig lyst til at noen regner ut dette her på kalkyl for å sjekke om jeg har gjort rett. Å, søren. Ok, bra. Da får vi god trening i å gjøre det greit. P av Z er mindre eller lik 0, jeg vil ha 4 decimaler her i. Jeg tar rett. 3 til slutt. Jeg tar rett. Ok. Da må vi korrigere dette her alle sammen. Må jeg huske på dette og fikse opp i tall. Man tar god trening. Men det der, sannsynligheten, at Z skal ligge mindre ut 0,71, det er det samme som Gauss-integrale for det tallet. 0,71443. Hvordan finner vi det da? Det er tabell, ja. Og da må vi se. Da må vi se på tabellen. Da må vi finne. Z lik 0,7. Da har vi her et sted. 0,7, 0,71, 0,72, 0,73. Vi har 0,71 faktisk. 0,71, så da blir det dette tallet. For det er 0,7 her. Kjøper dere den? Det er 0,7 her. Og her kommer 0,7 blank. 0,71 er der. Så det her, det blir lik 0,7611. La oss repetere det her en gang til. La oss se på en oppgave her en gang til og starte fra børjan. Anta at x er normalfordelt, og at tyngdepunktet t
til den normalfordelte fordelingen i hvilken verden, x-verden, har tyngdepunktet ved x lik, som er altså forventningsverdien, eller best guess, og har halvbredden 1,4. Finn sannsynligheten for at den stokastiske variabelen er mindre eller lik 4. Altså vi skal finne en sannsynlighet. Men det å finne en sannsynlighet i normalverdi, normalfordelingssammenheng, er det samme som å finne et areal. Så det her betyr må finne et areal. Må finne et areal. Ok. Vi er i x-verden, men vi liker ikke å være i x-verden. Fordi at hvis vi kommer hos oss til den andre verden, x-verden, nei, z-verden, da greier vi å lure oss unna bare med tabelloppslag. X-verden. Men vi ønsker å omskalere skalere til Z-verden. Så overgangen derfra til dit kalles standardisering. Standardisering. Og når vi standardiserer så gjør vi to ting. Steg 1. Hva gjør vi i steg 1? Ja, kanonbra formulert. Flytta tyngdepunktet fra wherever til origo. Og det gjør vi ved å trekke fra my. Da flytter vi det my plasser, i dette tilfellet 3, til venstre. Men når vi trekker fra my på den ene siden av ulikheten, hvilken pris må vi da betale? Trekker på my fra andre siden. Bra. Da er vi ferdig med steg 1. Steg 2. Vi må justere bredden den ene eller andre veien, slik at bredden, halvbredden på grafen blir til 1. Og hvordan måte gjør vi det? Deler på sigma. Og hvis vi deler på sigma på den ene siden, så må vi også dele på... Og den halvbredden er alltid... Nei, positiv. Fordi at da slipper jeg å tenke på å bytte av fortegn, ulikhetstegn og sånne ting. Bra. Hva kalles denne? Det er Z-variabelen vår. Hurra, da har vi kommet i den verden vi ønsker. Og hva blir det her? Ja, da kan vi sette inn tallene da. Riktige tallene. 4 minus 3 delt på 1,4. Og når vi bruker det på kalkis, så blir det 0,71. Ja, det har vært nok med to decimaler, ser jeg. 0,71. Og det her, når det er mindre eller lik, så er det her det samme som et... Gauss-integral. Så det her er en Gauss-funksjon. Med det der som argument. Og da blir det tabelloppslag. Og da går vi til tabellen, og ser vi først her da, her ser du at det står Z, ikke sant? På hjørnet her så står det Z. Så det her gjelder kun i Z-verden, og det ser vi også her. Og vi har 0,7 på Z, og så er det litt fin deling der på 0,71, og da er vi der. 0,7611. Tabelloppslag. Skal vi se. Ja, da har jeg gjort litt feil her da. Jeg må gå hjem og korrigere dette. Så dere må korrigere dette her, for her har jeg gledet av en klønete grunn. Satt inn en toer i stedet for 3. Og da blir det jo feil hele greia. Så jeg må gå og bare rette dette. Men prinsippet er det riktige. Slik at hvis...
Da har jeg et spørsmål til dere. Dette er ekstremt viktig. Arealet av det grønne. Hva slags areal er det lik? Ja. Arealet av det grønne er lik arealet av det røde. Bortsett fort gjort en liten feil, så vi ikke trenger å komplisere med. Kommentar. Dette er viktig, altså. Så det å standardisere... Så. Kommentar. Kommentar, og nå jeg på side... Hvordan sier jeg dette her? 212. Side 212. Skal vi se da, om vi greier å gjøre det. Grønt areal. Areal. Er lik rødt areal. Og hvilken verden er dette her? X-verden. Og hvilken verden er dette her? Z-verden. Så det å integrere fra minus uendeligheten, for vi jo helt der nede egentlig, og opp til 4, er det samme som å integrere fra minus uendeligheten i Z-verden og opp til 0,71 hvis vi gjør det her riktig. Veldig bra. Det helt rett. La meg si det høyt så alle hører det. Det betyr at den streken der, den skulle egentlig vært på... Hvis det to da, og det en, så skulle den vært her cirka. 0,71. Altså litt nede for en skulle den vært. For det skulle egentlig vært på 0,71. Altså litt nede for en. Men hovedpoenget er det grønne arealet i X-verden, som er altså integralet fra start, som er og opp til 4, det er det samme som integralet i Z-verden, det X da, fra og opp til 0,71. I Z-verden. Dette er viktig. Og det her er tabelloppslag. Så det grønne arealet i Z-verden er det samme som det røde arealet i X-verden, er det samme som det røde arealet i Z-verden. Og de to verdenene her er connecta via den omskaleringen, og den omskaleringen gjøres sånn. Og da gjør vi matematiske operasjoner av en ulikhet som lovlig, nemlig at hvis vi trekker fra på ene siden, altså flytte grafen fra 3 og til origo. Og hvis vi trekker fra på den ene siden, så er prisen vi betaler at da må vi trekke fra på den andre siden også. Da er vi ferdig med steg 1, forflytningen, og så er det skvisingen, den ene eller den andre veien. Da må vi dele på sigma. Og deler vi på sigma på den ene, så deler vi på siden, så må vi også gjøre det på den andre siden. Og da har vi ved hjelp av den overgangen derifra til dit, standardisert, altså gått fra X-verden til Z-verden. Og det der vi vil være. Da tar vi en øvingstime, og jeg blir her i øvingstimen.